uken, og hjertelig velkommen til en til sist årets siste mandagsshow. I dag skal jeg faktisk teste ut en helt ny spill som nylig lansert, som står bak, som inspirert av den populære serien på Discovery Channel, nemlig Deadliest Catch. Det sikkert mange dere som har sett serien eller hørt om det. Den har foregått i 15 år. Og Discovery Channel har faktisk, nå skal jeg ha en liten fun fact, men det faktisk sant. Discovery Channel har opprettet et eget spilselskap som heter Discovery Game Studios. De er i samarbeid med andre små spillbransjer. Spillindustrier som er samlet sammen for å lage denne spillet her. Så konseptet i denne catch, det simpelt. Det er å kjøre båt ut i havet, og så bare fiske noen krabber. Ja. Først da, career. Jeg vil gjerne prøve å få vite hvordan jeg får styrt dette greia, på hvordan alt fungerer. Skal vi se, her har vi kalenderen der, og så det sesong. Ok, og så det dollar, så jeg aner ikke hva det egentlig, men vi må se. Jeg sitter og kjøper noen svake ting her. Begynn by bios. Hvor får jeg kjøpt dette her da? Ah ja, sjakk. Skal vi se, bios. Voice. Kjøpe tre boys. Sånn, og så krabbeteiler. Vi må kjøpe krabbeteilere. Skal vi se, crackpad. Da kjøper jeg to søkker. Ja, de er utrolig dyre, de tingene. Også herring bait block. Det så... Det er en slags blokk av agn. Som trengs for å fiske opp krabbene. Sånn, og så er det bare å åpne en map. Hvordan gjør det? Main ingredient of good catch is planning. Good spots where are most crabs, including seabeds, crabs, like the sand and mud. There are almost any crabs on rocks. Nei, der har vi det. Jeg er ved Dutch Harbor, og så er det bare små områder her som jeg ikke har prøvd å finne hvor jeg skal fiske. Så det som er greia med de krabbene er at de er de tidligst beste i vann. Så jeg tror jeg bare... Check the sea filter on top left corner of the map. Next factor is considered as water temperature. Crab has up to living water temperature about 4 grader. Here we go. Most of crabs lives 55 to 100 meters. Yeah. Okay. Find the best spot to use top fast travel. Put the place on map. Okay. Vi må bare finne et sted der det passer perfekt. Se som det en høyt område. Se som det highlightet området der jeg kan dra dit. Det fast travel, det punktet, fiskepunktet da. Og så det bare å sette i gang og sette ut krabbetegnet. Ikke verst. Use a crane to place the pod on the launcher. You can enter the crane mode by using the lever on the console or near the crane. Skal vi se. Da får jeg bare bruke kranen da. Ok. Skal vi se. Sånn. Plukker vi det opp. Sånn.
nå, og så bare på kontroll launchen. Sånn. Så trykk på Q. Så det bare å finne fram en bøyle. Trykk Helps where you set the crab pots. Ja, ja, det vet jeg. Og så bare plassere den opp på tegnet. Så det utrolig viktig med disse bøylene, så vi vet hvor tegnene ligger når vi skal ta tilbake og hente dem. Jeg tror open crab pot. Åpne det opp. Og så det bare å åpne fryseren. Der agnene skal være. Ta et sånt... Herring bait block. Så. Og så det bare... Ja, det slags... Ja, hva skal jeg si? Det slags... slags knuse som gjør alt om til... slags fiskeslo. Så det bare å feste denne boksen inn i tegnet her. Da det klart. Da bare lukker den igjen. Og så det bare å få ut deg da. Se. Sånn, ja. Ok. Da skal vi bare skippe 4 timer fremover. Skal vi se. Tiki, og så... Og så... Ja, det man kan hvile I 4 timer. Wait. Ja... Det veldig interessant. Så nå spør jeg okay, da det gått 10 timer, så da det bare å finne fram kroken. Og så må vi tegne opp på her. Opp. Vi må faktisk kaste den der litt. Jeg vet ikke da. Ja. Kom igjen da. Sånn. Høy! Ja, nå er den på plass, så da det bare å skru på den myteren. Den myteren her for å få det opp. Det var en myter, men. Se. Her må man gå til konsolområdet. Hvor den da? Ja, der ja, der. Sånn. Trykk på den, og så den. Nå driver jeg når jeg jobber. Bra. Der. Også, ja. Festen opp. Og så festen opp der. Nå det tegnet oppe på plass. Sånn, dumpen den. Og så det bare å få den ned. Pick up the boys. Og så festen tilbake på plass. Og så bare åpne krabbetegnet. Sånn. Da dukker det noen krabber her. Og så det bare å denne bordet. Sånn. Og så det bare å tømme den. Der, ja. Og så... Der, ja. Ja, og så det bare å telle krabbene, da. Nei, jeg må lukke den igjen, da. Sånn. Og så det sorteringsmode. Her må man prøve å sortere I størrelse. Skal vi se. Ja, og den der fin, altså. Ja,
jag måste checka om det är skönne och stort den här egentligen. Være mandig. Nei, den ikke godkjent. Og jeg vet ikke, jeg tenker en som mann. Ok, det den der, og så, ikke skjønner det, det en gutt. Det betyr at den godkjent. Her, sånn. Ja! Ja, ok, vi bare må... Det utrolig dumt at den... Det kommer til å ta så lang tid og bare... Ok, det en gutt, og så, ja, den alt, den ikke... Den passer ikke helt med... Nei. Den passer ikke helt, så den... Den fjerner vi bort. Vi må sørge for at vi har riktig lengde og riktig kjønn. Her var neste. Så. Nei, det feil størrelse, men det mann. Nei, det en gutt, så det passer ikke, så jeg gikk det lenge. Jeg må teste her da. Det en gutt, og... Nei, det ikke riktig lengde, riktig størrelse. Jeg må teste. Ja... Nei, den kvinne, den kan vi ikke ta med. Neste. Her passer det, så den sitter her. Så her har vi neste. Her passer det perfekt. Det helt perfekt. Og så har vi neste. Det gikk til service. Hva med skjønnen Den med, den godkjent. Må bare en igjen igjen. Ja, den riktig kjønn. Ikke kjønn, det gutt, og det riktig. Den passer perfekt. Sånn. Så exit. Exit. Og så finner vi, ja. Hvordan kommer meg ut da? Der, ja. Så, de som ikke godkjent, blir kjippet ut I havet. Bra, hvordan gjør det da? Ja, containeren. La meg se. Jo, den tingen. Ok. Vi får kutte disse litt dårlige kroppene, og skal kaste dem ut. Hvordan gjør jeg det? Jeg må prøve å finne en måte å kaste dem ut på. Herregud, det vanskelig! Hva det?
charter. Tilbake. Da skal vi faktisk selge de krabbene og til processing plant. Så da, 10-25 dollar for, ja, for pound. Jeg aner ikke hva det kjennes egentlig. Sikkert, ja. 713 dollar for ettertalt. Accept. Buy this enter skills points and buy this kind of future. Okay. Og ja, man kan kjøpe noen skills. Ja, ok, og da kjøper jeg dette her, da. Så. Buy discount. Der, ja. Sånn. Ok, jeg får kjøpe flere til penetrating oil. Og ja, der til krana. Sånn, og så det path repair kit. Og ja, der får du reparering av de kraftige... Kramte tegnene. Sånn. Da kjøper jeg alt der. Og så kjøper jeg buy fuel tank. Og så full tank. Og så fast traveler. Hvordan går det da? Til det punktet der. Ja. Ok, jeg tror nok at vi har gjort nok fra den gang. Det bare tutorial. Jeg må bare lære meg hvordan jeg får spilt Deadly's Catch. Jeg elsker virkelig denne serien, altså. Det altså, jobben som krabbefiske er noe av de farligste jobbene i verden. Er at du må jobbe i flere tidlig strek for å dra opp tegnene, og for å sette tegn på plass, gjøre seg til bait, og så bare, og så, slenger du ut i vannet, og så venter noen timer, og så på hver, det også noen kapasiteter forskjellige båtene i flåten da. For eksempel en kroppbåt har 200 tegner samtidig. Så er det bare å ta den ut i en retning. Og så når du har ventet når de har ferdig med alle tegnene, så har mannskapen fortjent fin. Og så når det har gått 12 timer eller sånt, så er det på den igjen. Da skal de dra opp tegnene. Og hvis det viser veldig mange krabber i området de var i, så er det bare å gjøre sånn til den samme krabbetegnene på nytt, og bare slett ut igjen. Sånn er det å være en krabbefiske. Det er utrolig farlig jobb. Men de tjener mye penger på dette her. Yes. Well, anyways, det var alt det. Da har jeg faktisk testet litt på Deadly's Catch the Game. Tusen takk for at du så på denne anses mannenskjoldet for 2019. Så det blir spennende. Det blir veldig kult om, ja, jeg vet ikke hva jeg skal finne på neste. Altså, neste mannenskjold, det er, ja, vi får se. Jeg bare sier det. Tusen takk for at du så på det mannenskjoldet, så ses vi til de videoene snart. Ha det så lenge.